I denne filmen skal jeg vise hvordan du spiller inn en videofilm med et webkamera og setter det inn i videoeditor. Dessverre har ikke videoeditor noe eget innspillingssystem for videoer, men heldigvis så finnes det mange andre innebygde løsninger i Windows. Jeg går ned på søkelinja mi, og så søker jeg etter et verktøy som heter kamera. Så jeg åpner kamera-appen i Windows. Så må jeg velge hvilken modus jeg skal ha, om jeg skal ta enkelt bilde eller om jeg skal ta video. I dette tilfellet så skal jeg ta video, og så trykker jeg på record her borte ved å trykke på den store hvite knappen. Hei på dere, og velkommen til denne filmen der vi skal vise hvordan du kan bruke videoeditor til å lage dine videofilmer med. Videoeditor er et verktøy som er tilgjengelig i plattformen hos Microsoft Windows. Og så trykker jeg igjen, og så kan jeg trykke nede på bildet her nede. Så får jeg den opp med en gang. Jeg vil også få den opp hvis jeg går inn i Bilder-appen min. Og der vil den ligge med en gang. Når jeg inne i videoeditor, og her kan jeg gå opp på prosjektbibliotek, og så kan jeg trykke på knappen Legg til fra samlingen min. Og da får jeg fram den videoen jeg akkurat spilte inn med kamera-appen, og trykker på Legg til. Så er det for meg at jeg kan ta og dra den ned i dreieboka som det neste klippet i filmen min. Jeg kunne jo selvfølgelig spilt inn en film med mobiltelefonen min, for eksempel. Da måtte jeg i tilfelle gått bort her og valgt Legg til, og så måtte jeg få fraktet den filmen over på datamaskinen min og lagt til fra PC-en. Jeg skal også bare fortelle at man kan gå og søke på filmer på internett, som man også kan importere inn i filmen sin. Men så skal jeg vise noe snort i det som skjedde her nå. For dette videoklippet som jeg importerte, som var på cirka 17 sekunder, når jeg spiller av dette, så blir det bare 0,5 sekunder. Og det kan jeg ikke forklare, men vi løser det ved å gå på den knappen som heter Trim. Og når jeg går på Trim, så ser jeg her nå at han spiller av bare 0,5 sekunder. Derimot, hvis jeg drar ut denne lengden, så får jeg de hele 17 sekundene som klippet varte. Og hvis du ønsker å klippe bort start eller slutt av klippet, så har du muligheten til det her med at du drar rundt, og så kan jeg få se når jeg lukker munnen helt, så er jeg ferdig, og det var helt til slutt, eget, på denne måten. Så vi har muligheten å klippe vekk starten, og vi har mulighet til å klippe bort slutten ved å trykke trim, og så trykker vi fullfør når vi ferdig. Nå ser vi her nede at klippet på 17 sekunder og 57 sekunder her hos meg. Av og til så ønsker man å legge til en titel oppe på selve filmen. For eksempel, dette jo en Hallomann, det naturlig å fortelle hva Hallomannen heter for noe. Og da går jeg inn på den som heter tekst. Og inne på tekst så kan jeg nå skrive for eksempel da navnet mitt. Og jeg kan velge en stil som jeg synes passer. Og når jeg har funnet det, så må jeg bestemme hvor på skjermen jeg vil ha det. Og det som vanlig, det jo at man har det på nedre del av skjermen. Så da trykker jeg her nede på valget nederst. Og så trykker jeg på fullfør. Det jeg kan tenke på før den tid, det å bestemme hvor langt jeg ønsker at dette klippet skal bli. Og jeg drar bortover her ved å se hvor langt klippet går, så hvis jeg vil ha den til 10 sekunder, så drar jeg den her ut til 10 sekunder før jeg trykker på fullfør.